video her, og den kan jeg redigere. Oi, der ser jeg Holmenkollen opp her også, ja. Ja da. Ja, ja. Det litt, forbered deg litt mer. Ja, nå må jeg gjøre sånn. Oi. Her, vet du, har du en ordentlig... Nå skal du ta Ingebrigtsen spill til meg. Ja, skal jeg. Og... Jeg står her. Ja, det er han. Vi setter oss bare her nå. Hva skjer? Da kommer det en av de første sangene jeg laget tidlig. Ja, ja, det var det. Søtter kanskje. Lidia min, nå betal den til slutt. Til tross for sin mange fulle utdannelse. Klarte Lidia min å bli president i Uganda. Nicer vi snakket om. Det var brutalt. Ja. Nicer blir litt snillere da, for da kom på engelsk da. One night I was in the town with a girl who was my own. Did a man came out from a lane. It looked like he had a pain. I am a Nicer. Og det begge to er vel cirka 1970. Og da du vært på sentralbadet i Trondheim by, spist kokosbolle. Gjort alt som jeg har gjort mens vi har gjort intervjuet. Og spist Nightstar. Ja, har det. Det er helt fenomenalt det. Takk for intervjuet. Vet du hva, tusen takk for at du på 10-årsjubileumsintervjuet til hjemme, ikke? Takk for det. Nå kan du krysse av det også. Ja, kan det, vet du. Eldste og yngste debutant på 10-årsjubileumsintervju. Ja, jeg sa at du skulle... Et par det triks her, og det er fint da. Det du som skal ha her, det du som skal ha her, Henrik. Vær så god. Ja, jeg skal spille med Mikkel.